Hei og velkommen til nok en knivprat. I dag så tenkte jeg å prate om den kniven her, som heter Helle Eggen. Og det er i anledning at Helle i år fyller 90 år. Og jeg tenkte det var greit å fokusere på noen kniver fra Helle. Så første kniv ut er altså Helle Eggen. Helle Eggen, den kom på markedet i 1998. Hvis jeg ikke husker feil, så er den designet av Gunnar Lothe. Det kom en ny versjon i fjor, altså 2021, som da er med et annet blad, et rustfritt stålblad. Mens dette her er det vanlige laminerte kålbladet til Helle. Kniven, den er ganske sånn typisk Helle. Ganske solid håndtak. Det er svak drop point på bladet. Skandinavisk egg. Den er selve bladet er jo da med en sånn stong i, som går gjennom skaftet, og som er klinket bak. På den kålstål-varianten så er den med en messingknapp som den er klinket på, mens på den rustfrie så er det aluminium. En annen forskjell her er det at på den kålstål-varianten så er det bront slire med brun tråd, mens på den rustfrie varianten så er det svart slire med hvit tråd, som matcher da den aluminiumsknappen på toppen. Så sagt så er dette her laminert stål på den originale, og den lamineringen som Helle bruker er den tradisjonelle norske varianten, der du har en kålstål-variant i midten, som er litt stiv, men veldig skarp. Og så har du laminert rundt der en mjukere, som skal være tåle litt mer robust da, stålvariant. Mens i den stålfrie varianten, så er det Sandvik 12C27, altså forholdsvis standard stål. Når Helle lanserte denne her, så sa de det at den rustfrie varianten her, den kan du file på toppen her, slik at den kan skrape stål, så det har jeg da gjort. Og nå har jeg da fått den til å skrape det tennstålet. Når jeg gjorde det, så gjorde jeg et par valg. Jeg valgte at jeg bare ville ha tuppen som skulle være skrape, slik at jeg ikke ødela eller gjorde ubehagelig grep her i forhold til tommelen når du skal bruke litt kraft. For da ønsker jeg meg å bruke tommelen her. Og samme er med, hvis du skal bruke presisjon, så ønsker du å legge pekefingeren på bladet, og jeg valgte da også måle og avslutte den skrapingen omtrent der jeg legger pekefingeren, slik at det ikke blir noe ubehag. Dessuten så føler jeg at det får mer presisjon på den skrapingen når jeg har bare på tuppen. Så det funker. Så det betyr det at du kan bruke denne her som en mer moderne turkniv. Helle har en ganske unik formspråk. De har det som en egen stil på formspråket sitt. Det er litt som en sånn litt grov tollekniv variant du bruker ofte. Så denne her er en typisk representant for. Altså du ser håndtaket er ganske stort, ganske grovt. Det betyr at det er ganske behagelig å holde i. Nå har jeg forholdsvis store fingre her, så jeg dekker den ganske bra, men selv for meg så er den her veldig bra. Det er en anelse med svell på midten, som gjør at den blir veldig behagelig, og så har du en stopp her fremme. Du kan bruke den her nå, når jeg skraper, så kan du bruke den til tennstål, men jeg vil ikke anbefale å bruke den kniven her til
til kløyving. Altså der du slær på eggen, eller på ryggen på kniven, for å så kløyve seg gjennom et tre. Og grunnen til det nok rett og slett for det at den enden av bladet som går gjennom håndtaket forholdsvis tynt. Du får kjøpt det bladet for seg selv, slik at du kan lage din egen kniv. Og sammenlignet med andre merker, for eksempel Brusletto, som det andre store norske merket, så det betydelig tynnere på helle enn på Brusletto. Så det betyr at det potensiell fare for at det kan knekke her, hvis du bruker den hardt. Nå tror jeg du skal bruke den veldig hardt for at det skal skje, men for da må det jo være krefter først og fremst på det punktet. Men si at du kiler den fast i en trestokk og bare fortsetter å slå løs, så kan det risikere å knekke. Ellers så slira i ganske solid lær. Det ingen ekstra mellomlegg som beskytter eventuelt mot skader som eggen kan påføre når du fører kniven inn, men samtidig så skal det nesten godt gjøre å få til det, for at du har håndtaket sitter så djupt nedi her at den låser på en måte bevegelsen til bladet. Det heller ikke noe særlig lufting her, slik at det betyr at når du har brukt den her i fuktig vær, så må du ta den ut av slira og la den tørke for seg selv. Ellers det på den rustfrie varianten så det selvfølgelig litt mindre vedlikehold enn på den andre. Selv så vedlikeholder jeg knivene hovedsakelig med ballistol. Det vil si at jeg tørker dem av, la dem være tørre, og så kan jeg bruke ballistol både på knivbladet og på skaftet for å hindre at knivbladet ruster og at skaftet tørker. Og det synes jeg fungerer veldig bra. Personlig så vil jeg si at dette en veldig stilfull, klassisk kniv. Den ikke spesielt dyr heller, den under 1000 kroner. I hvert fall så en nå for tida, så det. Så ser vi på innfestinga i beltet, så sitter den slik at toppen på håndtaket akkurat over beltet. Det vil si at den sitter forholdsvis høyt. Det betyr at det kan lønne seg å bruke en slik sagt som dette her. Dette her en sånn knivdangler ifra, dette Edvardsson, men nå bruker den ifra Kastrøm, så Kastrøm må levere tilsvarende. Hvis du ønsker at den skal sitte litt lågere og litt friere, samtidig så sitter den så høyt at den ikke spesielt i veien, for eksempel når du setter deg inn i en bil i forhold til bilbelte og sånne ting. Men det kan være litt sånn, for hvis du har en lang jakke på det, så kan det være litt sånn kronglete å få tak i. Alternativet selvfølgelig å henge i en snor rundt halsen. Men da må du på en måte opp her for å få kniven ut, og jeg vet ikke akkurat hvor trygt det føles. Men i alle fall, jeg vil si at dette er en velegnet turkniv. Den Helle har jo en litt sånn håndlaget kvalitet på knivene sine. Det er klart det knivbladet stanset ut. De bruker jo selvfølgelig maskiner på litt av hvert her. Men likevel det er utført av håndverkere. Og det at du kan drive en håndverksbedrift slik som Helle i Norge, det bør vi sette pris på her i landet. Så jeg vil jo anbefale alle nordmenn å ha minst en Helle-kniv i sitt eie. Det håndverksbiten og det at de ekstremt skarpe. Rett ifra boksen, du får med en sånn rund boks der det følger med både en liten hefte om hellet og en lineduk til å bruke til vedlikehold, altså tørke av kniven. Veldig bra kvalitet for øvrig. Jeg har bestandig den linduken med meg på tur. Så det det som følger med når du kjøper denne her. Og i utgangspunktet så vil jeg si at
Dette her er et bra norsk produkt som du kan være stolt av å eie, og som jeg vil si at Helle Eggen er et av de beste valgene innenfor Helles portefølje. Kniven kan du nok kjøpe i de fleste sportsbutikker i Norge, eller så kan du bestille det, eller du kan også bestille det direkte fra Helle. Jeg legger ut en link til Helle sin side om kniven, så kan du lese mer om den. Rett før jeg filmen her nå, så sjekket jeg, og da var det kun den rustfrie varianten som var for salg. Det så ikke ut som den der ordinære varianten det var for salg lenger. Det er mulig at den har gått ut nå, men du vil nok finne ganske mange av dem her rundt omkring i butikken enda. Hvis du liker kålblad, som er lynskarpt, og ja, men trenger litt mer vedlikehold, eller du vil ha en mer vedlikeholdsfri kniv, som i tillegg du kan file på, slik at den kan brukes til å skrape tennstål, så har du hver sin variant her i Helle Eggen.